De antologiene vi lager, de leselisttiltakene våre, der prøver vi å presentere ulike typer litteratur. Vi lager jo da, presenterer dem for utdrag fra ulike typer utgivelser. Det kan være en tegneserie, det kan være sakprosa, ulike typer skjønnlitteratur, noe på bokmål, noe på nynorsk, med jente som hovedperson. Ikke sant? Det mange hensyn å ta. Sånn at målet er rett og slett at man skal finne, som leser da, i en klasse, finne en tekst som appellerer til deg, og så er målet også videre at man skal lese det utdraget, og så få lyst til å lese hele boka. Det er på en måte en nøkkel. Hvis du bare kommer over det her kritiske nivået, så er det en verden som åpner seg, og det er jo nettopp, som Silje sier, for personlig opplevelse og utvikling, og ikke minst identitetsdanning. Altså de fleste voksne du møter på har jo en eller annen sånn historie med bok som gjorde inntrykk på dem, og en film på samme måte, sant? Det er noen sånne sterke fortellinger vi har med oss da.